Velkommen til øya mi Skrova. Jeg føler meg veldig heldig som både kan bo og jobbe her. Hovedkontoret for dem som vil ta med seg jobben og samtidig kunne kjenne på feriefølelse. Jeg jo selv grafisk designer, da, og om dagen kan være litt travel, så føles det jo aldri som stress. Jeg tror at naturen, frihetsfølelsen og det at tiden står litt stille, gjør at man rett og slett får gjort litt mer her. Skrova gjør noe med, for når man først er kommet dit, så vil man jo ikke dra igjen.